Jag ska föra till dig. Vad är det en dritt du åt? Vem då? Och för en dritt du OSM? Och jag är OSM. Vem är det det laget du hade? What the fuck? Nej, jag vet vad jag gör med. Åh, fy fan! Go get him, oh, me! Oh, God, oh, God. Fan, I'm fake some fun, us. Never let him know your next move, nigga! That is crazy, Afro. I fight with nobody. I'm clone him. Det er sånn greier man gjør for å... Hva skal jeg forklare det? Sånn at man kan spåne han på... At han blir på laget ditt. Så du må drepe han liksom først. Hei, vent da, hvorfor faen han liv? What? Eller har jeg gjort så lite damage? Nei, det drank potion. Å fy faen. Tjena, jeg styrte ikke vi hadde til PvP. Våpen mitt er dritt da, jeg må bytte fort, ass. You're supposed to fight with me! He's healing himself! Det er magi hos den andre stamina. Oh shit! That thing is dangerous! Oh, I thought I forgot I had it! Oh, fy faen, hvor mange spells skal han kaste? I'm dangerous, isn't it? Nå går han tom. Nei, han går tom snart. You think so? Not looking good for you. Oh, it's empty. Det grønne stammene. Det blå magi. Å fy faen, hvor du drøper han. Det er hver gang jeg slår, så går han ned og dodger alt sammen. Remember, you get too far. Oh, that's me. Killing it! Ja, og det nede der er livet hans, det var lite livet der. It was a beautiful fight.